President, det kanskje ikke så originalt å rette en takk til interpellanten, representanten Farahmand, for å ha satt et viktig tema på dagsorden. Men jeg vil også legge til for at vi kan i denne sal ha en gjennomtenkt samtale med vår utenriksledelse, representert ved utenriksministeren, fordi vi jo enige i situasjonsbeskrivelsen. Og vi blir jo nå for tiden minnet om hvor farlige totalitære regimer egentlig er. Vi ser det hver dag i Europa nå, hvor også da Iran-regimet har sin andel. Slike regimer er også ikke bare undertrykkende overfor eget folk, men de er også farlige for sine naboer. Et styre som ikke er under kontroll av befolkningen, men selv bruker vold for å kontrollere befolkningen. Og da er det klart at slike stater kan ikke på alle punkter behandles på linje med andre, jeg vil si, normale stater. Så derfor var jeg litt forundret over at man var kommet ganske langt i å forhandle en skatteavtale med dette regimet. Fordi, etter hva jeg forstår, så vil jo enhver skatteavtale bygge på at man utveksler personopplysninger om de skatteobjektene som det er tale om å enten ikke dobbeltbeskatte, eller sikre betaler skatt i et av landene. Det er jo essensen i enhver skatteavtale. Så jeg håper ikke at denne regjeringens iver etter å få inn skatter gjør at man allierer seg med en av de verste regimene i hele FN-panorama. Og jeg mener jo også at vi kan jo også minne oss selv om at Iran var blant de 4 land som i tillegg til Russland stemte imot de 143 landene i FNs generalforsamling som klart fordømte overgrepene og angrepet på Ukraina som brudd på folkeretten. Og de andre var jo ikke overraskende. Nicaragua, Venezuela, Nord-Korea. Og der inngår altså Iran i kjernen av det man kan si er ondskapens akse i vår tid. Og så har jeg lyst til å si også, for at dette ikke skal bli misforstått, vi må skille mellom Iran og dets regime. Vi ser frem til den dagen Iran igjen, dette gamle, flotte kulturfolket, holder seg med en ledelse og en demokratisk forfatning, fordi det er så mye vi går glipp av i kontakten med det andre Iran, de som ikke styrer, men de som nå ytrer seg gjennom demonstrasjoner som også betyr at de utsetter seg for stor personlig risiko. Så vil jeg også, bruke det siste minuttet til å spørre mer detaljert, fordi det er jo slik at vi har jo en ytringsfrihet i Norge, den bruker vi gjerne, og det er slik at vår stortingspresident, ikke den som presiderer nå, men førstepresidenten, brukte Twitter. Og det ble slått stort opp, naturligvis, i mediene at vår førstepresident, på grunn av denne Twitter-meldingen, hadde utløst en knute på tråden, for å si det forsiktig, slik at Norges ambassadør til Teheran ble innkalt på det man kaller et teppe, da. Det er jo et land som for øvrig velutstyrt med tepper. Så har jeg liksom ikke hørt noe mer, og jeg mener at det er mulig det er litt selvopptatt når det gjelder på Stortingets vegne, men det er vår nasjonalforsamling med vår fremste tillitsvalgte, som altså blitt gjenstand for å bli kalt inn på teppet i Teheran, den norske ambassadøren. Så jeg vil gjerne spørre utenriksministeren hvilke posisjoner som ble tatt inn der, og en tilbakemelding, en opplysning til Stortinget og hva som kom ut av den samtalen. Jeg er jo klar over at vi er dypt uenige, men jeg synes det har spesiell interesse når vår fremste tillitsmann har vært trukket inn i bruk av slike negative diplomatiske virkemidler som det vi har stått overfor.